ned en øl, ja, sånn at du skulle slippe å sitte og drikke alene. Skål! Hei! Oi, jeg kjører en sånn karakter i dag. Ja. Som er en fyr som har mistet beinet. Ja. Men har fått seg protese! Nå er det sant! Jeg har fått meg protese! Og det var gøy. Det er humor. Se her! Siste date! Siste date? Før masse flere. Før fotball-VM. Ja. Innledende runder. Oi, gjør sånn, det er gøy. Ja. Altså, den er nede. Ja. Kult forslag fra min side. Det er, litt, det er spennende, det siste. Du er til Hege. Hege. Ja, skal du ha mer? Et godt navn. Ja. Hun har svart belte i karate. Svart belte i karate. Ja, men for faen. Hun har begynt å prøve seg som amatør-yoga-lærer. Amma-yoga? Ja. Maling driver hun med. Oh, painting. Og bingo. Og webutvikling. Ok. Har du noe? Åh, Oli. Ja. Some last words before I go to the date. I think you're a very good guy. Very good guy. Gå! Du har fått på deg akka hjem. Kjør! Ja, det var litt kaldt. Kjør! Jeg tok på deg akka. Det er jo, det må jeg bare si før jeg starter date med Hege, det er jo en icebreaker. At jeg har den lille her, lille toteliten. Så da er det bare å skru på kamera her, tenker jeg. Ja, så? Hei, hei. Hei, hei. Sitter du i en bil? Jeg sitter i bil. Jeg er på vei til fjellet, til fjells. Du er på til fjells? Se så beskjedende de andre. Hun bak førersiden der, hun gjemmer seg noe jæklig. Ja, hun er lett ukomfortabel akkurat nå. Så hun prøver å komme seg unna. Jeg trenger navn og nummer og på alle i bilen. Hvem er du sitter med? Jeg sitter, hun som krøker seg bak der, det er hun jeg bor med. Ja. Hei, hei. Da har vi kjæresten til min romkamerat. Mm. Og så har vi en siste liten jente her, som heter Marie. Halla! Sist, men ikke minst, så har vi meg da. Jeg heter Hege. Hei, Hege. Hei. Så hyggelig. Dere er på vei til hytte eller et eller annet, eller? Vi er på vei til hytta, ja. Hva er det som røper oss? Det er en bagger og klein stemning. Og klein stemning. Fordi dere vet at dere skal være på hytte sammen i kanskje en lange helg, og da blir det ganske klein stemning etter hvert. Men du og foten din da, hva holder dere på med? Artig at du tar det opp. Foten min, jeg hadde en sketch i det i dag. Og det er at jeg har fått meg en protese. Ok. Det er sketch-ideen. Ja. Ikke tenk på det, men har dere stoppet bilen, eller? Men nå sitter vi og lader. Åja, det er elbil, ja. Ja. Det er elbil. 2020, am I right? Mhm. Det skal lades. Jeg åpnet en øl, ja, sånn at du skulle slippe å sitte og drikke alene. Det er ingen som liker det. Skål! Skål! Hyggelig, Hege. Veldig hyggelig. Fan, dette var faktisk nå, Olli. Ja. Dette var perfekt. Hva da? Perfekt plinga? Ja, men ja, Hege, vi avrundet og sa skål, ja. Og så kom du inn. Ja. Ikke sant? Er du ikke enig, Hege? Jo, det var helt nydelig timing. Det er jo nesten skjebnen, tenker jeg. Lyst til å gi deg en rose her nå? Ta den imot? Ja, jeg gjør det, ja. Vi snakkes. Ha det bra. All right. Tommel opp, tommel ned. Forresten, er det sterkt lys, synes du? Ja, det er litt sterkt lys, ja. Men det er jo det at vi lager et TV-aktig program. Nå snakker jeg jo som en programleder. Men ikke over 60 minutter. Nei, det er litt gøy da. Ok, vi tar intro nå, så ja. Kommer jeg inn fra etter daten. Ja. Yes, Olli! Da har jeg vært på date med Hege. Wow! Utrolig. Neida. Det var siste! Ja, det var siste! Du har ikke en sånn forelska-look, men du har sånn der, det var gøy. Dette her, vet du hva? Dette var tommel opp. Samme rølle nå. Kan ikke du, nå som vi sliter litt med avslutning, så Team Bakstad, vi er jo et team, ikke sant? Kan ikke du kjøre en sånn jævlig sånn fucking kommers-avslutning? Så du, da har vi nyhetsankeretipp?
Nei, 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 det underholdnings-Stian Blipp-program. Herregud, det var deilig å stå her. Tusen takk til alle som har sett på, tusen takk til alle som har stemt. Martin har igjen jævlig vanskelig valg. Vi skrur på i morgen, samme tid, samme sted. Kjør! Vi har kommet til utvelgelsen. Kan du putte de seks du vil ha? La meg titte. Ok. Ja, hva skal jeg gjøre for noe?